Ulrik, da Ullkisa hjemme, en viktig kamp nå på høstsesongen som alle kamper hvordan ser for deg den kampen? En kamp som blir tøff mot et lag som trenger poeng. Vi trenger også poeng for å være med helt der oppe, så forventer en veldig tøff batalje som vi skal vinne. Vi hadde kanskje både litt tur med å vinne på en kamp som var veldig sjansefattig der oppe, men Ullkisa har blitt et sterkere lag i etterkant. Betyr det at det blir litt sånn blanke ark nå på søndag? Ja, de kommer med et sterkere mannskap som har som sikkert har trua på at de kan klå oss, så vi må omstille og virkelig ta ut vårt beste for å slå dem, men det er klart her hjemme så skal vi slå dem også, så det får vi håpe at vi gjør. Mot Hønefoss så satt du på tribunen og fulgte kampen. Hva slags inntrykk fikk du av laget fra tilskuerplass? Det var veldig moro. Det var sånn, du er veldig spent når du ikke spiller selv og sitter der oppe, men det var egentlig sånn ganske lugnt fra starten, og du så at det her styrte vi, og det var en av de beste kampene vi har spilt i år, tror jeg. Så det var knallsolid og kjempegøy å se på. Og så, hvordan synes du Jokke gjorde det som din erstatter? Nei, det var jo 200 kampene hans, så det gjorde jo glimrende, så det var prikkfritt fra Jokkes side.